Da barnevernet tok barna mine, så følte jeg meg alene, ja. Helt alene. Kaos, sjokk, det er alt på en gang. Du visste ikke i hele tatt hvordan jeg skulle få ungene tilbake. Etter omsorgsovertakelsen så følte jeg veldig på en sånn følelse av skam. Mange av mine venner visste ikke hva de skulle si, nei. Sorry, jeg vet ikke helt hva jeg skal si nå. Jeg unner ingen å stå alene i en barnevernssak. Det er ganske tøft, og ja, det er veldig fort gjort å snuble feil hvis man ikke har noen gode folk rundt seg. Når du er i krise, så tar du dårlige valg. Du handler før du tenker. Så du bør ha en person, eller flere, som kan råde deg, som kan roe deg, som du kan snakke med og få ut følelser med. Ja, man trenger noen som kan være med på å rydde i situasjonen, rydde i tankene, være med å veilede hvilken vei man skal ta. Mitt beste råd er å finne en klok og rolig støtteperson, en som ikke dømmer deg, men heller ikke bare jatter med. Og det kjennes veldig trygt å kunne si at noe er dritt, og faktisk få det bekreftet uten å være redd for at det blir brukt imot deg. Og så tar de ungen min nå som morfar er syk, og alt hoper seg opp, og alt skal skje på en gang. Jeg skjønner at det er vanskelig, men å legge skylden på barnevernstjenesten, det fremmer ikke din sak. Nå må vi sette oss ned og se på de ulike aspektene her, og så må vi finne en løsning i det. Så tar vi en ting om gangen. Det kan være noen som har erfaring med barnevern eller barneomsorg, eller kjennskap til juridiske ting, lovverket, særlig innenfor barnevernsfeltet. En likeperson, en erfaringskonsulent, noen som har vært i samme situasjon, og som har et avklart forhold til saken sin. Man kan få hjelp av en kultursensitiv tolk fra flyktningetjenesten. Det kan være en god, varm bekjent med livserfaring, en med et klart og klokt hode, som kan beholde roen når det stormer litt rundt deg. Det er viktig at vedkommende forstår rollen og ansvaret sitt, og så handler det så mye om tillit og god kjemi. Ja, det må jo være en person som du stoler på, en som du er trygg på, en som du føler selv at du kan prate til, uansett hva det er for noe. Og at den personen samtidig ikke gir deg skyldfølelse. En støtteperson kan hjelpe deg både i forkant, under og etter møter med barnevernet. Da har jeg ikke noe tro på det møtet i det hele tatt. Blås ut. Og så trekker du pusten godt inn. Sånn, det gjør du i det vi går inn i møtet. Og så skal vi prøve å holde fokus på det som er aller viktigst nå. Samværsplan. Samværsplanen. Riktig. Ok. Ja, ok. Kun den kontakten som vi har på selve samværet. Da får vi ikke spurt hva vi skal gjøre, ingenting. Siv, nå må vi ta det med ro her. Nei, men vet du hva? Jeg har tatt det med ro alltid ellers. Så. Nå tror jeg vi trenger noen minutter sammen. Alene. En god støtteperson kan hjelpe deg med å holde møtene på riktig spor. Han eller hun er konstruktiv og kan bidra med også gode løsninger. Altså, grunnen til at Siv er så frustrert, det er at hun ikke forstår hvorfor hun ikke kan kontakte barna oftere på telefonen. Kan du gi oss en konkret forklaring på hvorfor ikke det er mulig? Når man er i krise, så kan det være veldig fint å ha med seg en person som hjelper deg å sortere litt, som får deg på litt rett spor. Jeg skjønner ikke. Det er så... Gjelda hoper seg på barnetrygd får jeg jo ikke lenger heller. Det er jo ikke sånn at jeg ikke bruker penger på ungen heller akkurat da.
Jeg må få tak i advokat. Da har jeg noe kjemi med barnevernet heller, for de har jo byttet saksbehandler stup i ett. Ja, det var en lang rekke med utfordrende ting, altså. Nå må vi tenke klart. Vi må sikre at du har tak over hodet, at du beholder jobben. La oss prioritere de tingene vi kan gjøre noe med nå. Så hva med at vi tar tak i økonomien din? Se hvordan du skal greie boutgiftene dine. Og vi må unngå at du havner i større gjeld. Ja. Så kan vi etterpå snakke om samvær i fremtiden og kontakten med fosterhjemmet. Ja. Hold fokus på prosessen og situasjonen nå. Hva kan du gjøre for at denne situasjonen blir best mulig for barnet ditt og for deg? Det er viktig å kunne klare å tvinge seg selv til å se litt fram i tid, og en støtteperson kan hjelpe deg med det. Hva tror du skjer da, hvis du klager på saksbehandleren? De får meg i hvert fall i vranga. Ja, og sannsynligvis så får de et enda mer negativt inntrykk av deg. Og lite trolig at du kommer noen vei med en klage. Ok. Ja. Jeg har blitt nekta flere ganger å ha med meg støtteperson i møter med barnevernet. Hei. Barnevernets begrunnelse var det at de kjente ikke personen. De følte seg ikke komfortable med at denne personen skulle være med meg på et møte og få all den informasjonen som saken gjelder. Du har rett til å ha med deg en støtteperson i møter med barnevernet. Og hvis du opplever at barnevernet ikke er så positiv til det, så snakk ordentlig med dem om hvorfor du ønsker det, og ta det opp med dem tidlig i prosessen, sånn at de får forberedt seg på det. På det neste møtet så har jeg veldig gjerne lyst til å, da tenker jeg at jeg skal ha med en støtteperson, ja da. Dersom barnevernet holder på at de ikke ønsker at du skal ha med en støtteperson, så be om å få det skriftlig. For det, så det, akkurat det der kan jeg veldig lovverket på. Ja. Så kan du ta det videre med advokaten din, eller du kan klage på det. En advokat kan alltid være med deg. I tillegg til å ha en støtteperson kan det være lurt å be familievernkontoret om hjelp til å få lufte tanker og følelser. Det er frivillig og gratis, og tilbudet kan variere noe rundt om i landet. Familievernkontoret tilbyr oppfølging og samtaler, enten individuelt eller i gruppe. Du kan få mer informasjon og hjelp på barnevernsforeldrene.no.